Nei, folkens. Tittelen, den ligger ikke. Overwatch 2, baby. Let's go. Legg en stor tommel opp videoen. Hvis ikke, så får du 10 år med ulykke. Så gjør det med en gang. Så hvis du følger lyst, så har du også spillet på Payload. Og vi kjører da på mappet som er da Road 66. Og jeg er selvfølgelig tank, for jeg treffet deg en tank. Jeg er en sarja med en russiske muskler. Kanskje ikke godt å si ettersom at jeg er med i krig, men det er noe så. Vær snill, YouTube. Ikke blant meg. Please, ikke blant meg. Skal du holde joypoint, eller hva? Skal du bare gå inn? Det, ok. For meg nå, du venn. Du venn. Han døver. Ok, han er ikke det. Åh, det var window! Ah! Hjelp! Det er masse deres wins nå. Det er uppercut. Uppercut! Uppercut! Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Og så tar jeg der, vet du. Healers ut. Healers ut, snakkes. Widow ut. Åh, hvorfor skytter jeg ballen her? Nei, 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 nei. Motti, Motti. Kom tilbake. Kom tilbake. Kom tilbake. Ta ut avgaten. Ta ut avgaten. Vekk med deg. Du får klåte. Du får klåte. Åh! Ikke kjør meg. Din tulling. Og Ana prøver seg på frontline. Den er veldig cheesy. Nice. Kom igjen da. Kom igjen da. I know you want it. I know you want this. Og hva er det med den gærne oppgaten her? Kom tilbake. Kom tilbake. Kom tilbake, for dere døve. Hva får du? Kom tilbake. Du døve. Du døve. Kom igjen. Kom igjen. Åh, den er så fin. Få opp den mobla. Få opp den mobla. Smekk opp den mobla. Pronto. Hva er det der for noe? Slutt. Slutt. Det er mobbing. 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 Jeg måtte gjøre det. For ikke døv. Jeg måtte gjøre det. Jeg måtte gjøre det for ikke dø. Vet du hva jeg skal gjøre da? Jeg skal mobbe deg også. Kom tilbake, kom tilbake. Fide meg nå. Og så får du selvs Anaboost. Hvorfor gir de Anaboost en apekatt? Reaper! Hold deg på apa! Ja, hvor er dere healersene da? Slipp meg nå. Slipp meg nå, jeg vet du skal slippe meg. Kanskje ikke. Kanskje akkurat ikke. Og hvorfor overlever den apekatten så lenge? Hvorfor overlever den apekatten her så sinnssykt lenge? Kom igjen, Reaper. Der har du. Ta nå. Ta nå, Reaper. Ta nå, Reaper. Kom igjen, Reaper. Ta han. Ta han. Det overtar meg, vet du. Kom hit. Kom hit. Jeg vet du vil ha meg. Ta meg. Kom hit. Ta meg nå. Ja, det gjør jeg egentlig bare for det overtime. Det er egentlig ikke noen annen grunn, egentlig bare for det her overtime. Rett og slett. Altså, jeg skjønner egentlig ikke på hvor dum går det an til å bli. Hvorfor i alle dager kjører jeg på med apekatten når vi har Reaper? Altså, seriøst, Reaperen er jo counteren til Winston, så hvorfor i alle dager kjører jeg fortsatt på Reaper? Det er så dumt! Og det som er så morsomt med det her, er at det er egentlig ganske høy rank også, så jeg skjønner ikke hvorfor. Ok, så nå er jeg seriøst, nå har vi ønsket den bra planen hos. Alle sammen skal gå under her nå, skal jeg prøve å flanke dem, og så gå og ta backline først, før vi går frontline. Skal vi se her nå? Let's go, let's go, let's go. Ah, det mister vi en DPS. Kødde du. Kom hit nå, kom hit nå. Kom hit. Kom hit! Group up! Kom til meg! Nei, den er greit. Nei, greit. Da, den planen her vil jeg ikke følge. Det var dem som kom med planen, den vil jeg ikke følge igjen. Det er greit, det. Får vi ta ut Anna her også, kanskje? Kom igjen nå, kom igjen nå. Få ut Anna, få ut Anna, få ut Anna. Ja, men hvorfor følger du etter meg da? Herregud, denne bæsjen her. Den er ekkel. Ekkel. Åh, virkelig ekkel, virkelig ekkel, virkelig ekkel. Jeg tør ikke til deg. Jeg tør ikke til deg. Jeg tør ikke til deg. Men hva skjer med planen da? Det var jo ikke engang min plan heller. Kom igjen nå. Få ut denne Sigmaen. Jeg vet ikke hvis jeg får ut Sigmaen når det er seriøst. Ja, men kan ikke gjøre det når de begge healer ned der? Bare bounce meg tilbake, kom igjen nå. Bounce meg tilbake, og så healer meg. Healer meg. Ikke sant. Og nå snakker du om at du skal gå i tunnelen. Ja, men Jesus Christ, det var du som kom opp med det nå, og du gjorde det selv i gang. Åh, nå er jeg så lei at den der forbanna Sigmaen her får liv hele tida. Ja, push meg ut da, hvis du vil det du ønsker. Og kom hit nå, healers. Kom hit nå. Og så døver jeg, vet du. Og så døver jeg. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Ana, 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 Ana. Kom igjen. Kom igjen. Genji, nå dør Ana, sant? Nå dør Ana. Så dør ikke Ana. Nå dør Sigma da. Nå dør Sigma. Kom igjen. Sigma døve. Sigma døve. Sigma døve. Sigma døve. Kree døve. Kree døve. Kom igjen nå. Altså døve ikke Kree eller vet. Altså hva er utfordringen? Få ut den healersen da! Kom igjen nå. Kom igjen nå. Ja! Yes! Nå snakker vi. Og hvor kommer den tilbake? Hvor er den tilbake? Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Kom hit en turball, kom hit en turball, kom hit. Nett til meg, nett til meg, nett til meg.
Kom igjen, Matti. Ned til meg. Ned til meg. Ned til meg. Kom igjen, ned til pappa. Ned til pappa. Og kom hit, han din Duracell-kanin. Tilbake til meg. Nydelig. Let's freaking go. De legger en plan som jeg ser bombesikker. Og jeg den eneste forretteren. Ingen andre. What happened with tunnel? Jeg vet ikke hva. Seriøst, det var seriøst en tight match, men seriøst, det var morsomt. Det var artig. Vi vant i alle fall, så det som er kjempebra, det digger jeg. Jeg må si tusen takk for å se videoen. Hvis du likte den, så ta gjerne legge en stor tommel opp videoen. Ta gjerne så gjør det. Abonner på den hvis du aldri gjort det, så får du ha et fantastisk fin dag videre. Snakkes vel, start igjen med en ny video. Alright, jalabais.